Hello! Hello, people! Wow. Oh. Det som skjedde før der... Petter prøvde å... Men før du trykker på glemme. Okay. Sånn gikk det. Ja. Petter prøvde å phantom recorde meg. Ja, det gikk ikke så bra. Det var tok av noe sikt. Jeg sa noe rart. Det var bedre i sted da, men ja. Du kan ikke replikere sånne ting. Det er ikke noe vits, jeg husker ikke hva jeg sa heller. Nei, ikke heller. Jeg husker bare at det var dumt og teit og rart. Nei, vi drev å hype oss opp med å se på highlights av oss selv. Oh. Skulle nesten ønske at vi ikke har avslørt at vi gjorde det, men... Nei, vi har en sånn ny greie vi prøver å gjøre litt mens redigeringen pågår. At vi henter ut småklipp av litt sykere øyeblikk. Ja, sånn at vi... For vi har lyst til å ha en sånn highlight-greier. Yep. Og vi har ikke helt funnet ut hvordan vi skal gjøre det enda, men vi skal prøve å få til et eller annet sånn highlight-greier som er lett for nye folk å se hvis de er interessert i å finne ut hva det her er for noe. Så man slipper å liksom dedikere tid til å se episode etter episode etter episode hvis de egentlig bare vil få med seg dumme jokes. Yep. Så... Altså, greia er at vi føler at det opptaks... Eller det formatet vårt, altså det er jo en let's play, så hva annet kan vi gjøre enn å ta opp alt? Men for det andre da, så er det ikke hele tiden vi er supermorsom, eller kommenterer genialt. Nei, det vil alltid bli sånn, ikke sant? Siden vi er ikke fucking comedians. Det er vi ikke. Men hvis vi da tar oss og lager en liksom compilation da, av øyeblikk som er litt morsom, så får vi en litt kortfattet video med... Ja, som det er litt mer flyt til, som ikke koster så mye, og hvis du kun vil se det morsomme, så... Kan du se dem i stedet for? Ja. Vet du hvor jeg er på vei? Han er på vei dit! Ja. Bare fordi jeg liker det. Så vi får... Nei! Shit! Bosh! Så tenker jeg som for eksempel foreløpig at... hvis det er nok morsomme klipp fra en serie, så kan vi liksom ta en sånn der... For eksempel når Mario er ferdig, så har vi liksom en sånn... I spillelista til Mario, så er det sånn etter finalen, så kommer det en sånn best of Mario-greier. Ikke sant? Hvis, ja. Hvis det er... nok klipp til det, og hvis det ikke er nok klipp til det, så bare merge jeg sammen flere... Ja, flere forskjellige spill. Flere serier, bare å ha en highlight generelt, liksom. Foreløpig har vi heller ingen plan på å gjøre det der jevnlig, har vi? Nei, så, det kommer jo sånn. Enn om vi har en hel måned der vi ikke har noe morsomt. Nei, ja, det, det skal jo godt gjøres, da. Men det er liksom så shit. At vi hele tatt har... Altså... Stort sett så har vi klart å ha episoder daglig, og har liksom annonsert på forhånd når vi vet at nå kommer det en periode hvor vi faktisk ikke får det til. Mm-hmm. Det er jo helt sikkert i seg selv at vi har klart det, synes jeg. Ja, vi er jo rimelig opptatt sånn generelt. Ja, utenfor hvor opptatt vi er, så synes jeg vi er veldig flinke da. Ja, jeg føler... I og med dere skolegreiene så er jeg mest sannsynligvis mer opptatt enn det vi ville ha vært om vi hadde vært i jobb. Fast jobb. Ja, faktisk. Altså, på jobb så er, liksom, så er du opptatt på jobb, men etterpå så er du ikke opptatt. Mens på skole så er det sånn, du er opptatt på skolen, men du er også opptatt etterpå. Fordi du må forberede ting til... Altså, det kommer sikkert an på hvordan jobb du har, men... Eller, stort sett. Ja. Stort sett så er man på jobb når man er på jobb, og så er man ferdig etterpå. Yes. Det er liksom, lærer er den... En av de vanligste yrkene kjemper hvor det ikke er sånn, men... Ja, uff, nei. Men de igjen da har mye mer fri dager. Ja, sant. Så det, på en måte, det går på en måte opp da. Med at, ja, du må av og til jobbe på kveldstid, men du får mye lenger sommerferie igjen, så det er sånn. Ja, de får vanligvis ferie av dem, liksom. De får ferie, sånn når skolen har ferie, stort sett. Mm. Kanskje en planleggingsdag inn er en plass, men liksom, det er stort sett ferie da. Så det er vanligvis nødt til å sitte rett om... Ja, i jula. Ja, det er det jeg mener, altså, sånn retting av prøver og sånn. Det er der det på en måte blir tatt igjen. Ja. De har mer fridager, men de må bruke fridagene til å jobbe noen gang, ikke sant? Hvordan skal man gå inn på det? Nei, du, det husker jeg ikke. Jo, vi snakket om kanalen vår. Åja, ja, det å jobbe, det, ja. En jævlig smooth, naturlig utvikling på den samtalen. Ja, sånn train of thought, det er interessant det, når du liksom har kommet langt. Jeg husker... Det var på fest en gang, så kjente jeg veldig få personer der. Yeah. Og så bare satt jeg og kom i prat med en sånn random kar.
Og så bare snakket vi masse om liksom, hadde sånn, litt sånn fellesinteresse innen spill og filmer, liksom det her tull. Og så bare pratet vi masse tull, og så mot slutten så bare begynte det sånn, hvordan var det vi kom inn på dette temaet? Og så brukte vi kanskje en halvtime på å trace tilbake hele train of thoughten vi hadde. Og det var egentlig ganske fun. Og bare liksom gradvis bare kom på, hvorfor begynte vi å snakke om det? Jo, for vi snakket om det. Men hvorfor begynte vi å snakke om det da? Jo, det, fordi derfor. Og det minner meg faktisk om en sånn ting som jeg pleide å gjøre litt før. Det er sånn, ikke noe fest, så det blir mer en antisosial greie da. Jo, jo. Men vanligvis når man ligger i senga om kvelden, og hjernen begynner å surre, og du begynner å tenke på ting, og ja, I can relate. Ja. Ja. Basically, du ligger der og ikke får sove da. Er du ferdig med det, eller? Jeg tror det. Heldigvis. Så okay. Så tenker du på en ting, og så tenker du på en annen ting, og så minner du deg på noe annet, og så begynner du å mimre litt om det, og så minner du deg på, å, jeg må gjøre det, og så hvis du da stopper opp, og prøver å spore tilbake opp i hodet ditt, det er veldig interessant, siden da kommer du på så mye snort. Eller det er en sånn helt annen måte å tenke på. Ja, ja. Og da klarer du liksom å se over litt hvordan hjernen din funker. Det er litt spennende. Du gjorde det der? Ja, yeah, den fant jeg faktisk på øynene. Veldig rar ting. Ja, nå begynner vi å komme til dem litt vanskeligere banan. Har du stjerne til meg, lille? Er det han som har det? Jeg tror kanskje han har det. Eller så var det han borti her. Jeg tror det er han som står der, eller andre siden. Muligens. Jeg tror han er på den indre sirkelen, i hvert fall. Der, ja. Yes. Men de er litt sånn bullshitter, han her. Jeg vet ikke. Noen av dem gir deg ikke noe, noen av dem, ja, kanskje hvis du ikke har spilt spillere før, så er de kanskje litt viktig å få, da. Det er viktig å prate med, sånn. Ja, du kan gjøre sånn for å gjøre sånn der, og så får du et sånn superangrep hvis du gjør sånn. Jeg vet ikke, jeg synes egentlig banen her er sånn litt halvkjip. Ja, den er litt kul da. Ja, kan prøve den der. Ja. Men angående det du snakket om, med å ligge i senga og tenke sånn der, så kom jeg på det med meg, når jeg liksom legger meg ned og skal sove, så bare tenker jeg sånn, nå skal jeg tenke på den tingen her, bare fordi, jeg vet ikke hvorfor, men bare bare ting jeg vil tenke på, bare filosofere litt over, ikke sant? Og det bare ligger jeg og tenker på det. Og så plutselig på en måte tar jeg meg selv i å tenke på noe helt irrelevant. Og så begynner jeg å tenke, hva faen? Hva var det egentlig du skulle tenke på nå? Hva faen? Og så prøver jeg å trace tilbake, og så kanskje jeg klarer å komme på det. Så bare sånn, ah nei, nå må jeg tenke på det greia her. Og så tar jeg meg selv og tenker på noe helt annet igjen. Og jeg bare, hva faen da? Jeg kan tenke på tingen der, og så bare prøver jeg det, og så bare, det går ikke an. Nei, å nei. Jeg er på en måte, kan kalle det litt sånn drømming i våken tilstand på en måte. Ja. Tankene trace over til sånn halvdrømmer, som er på en måte bare, så våkner jeg gradvis litt innimellom, bare for å komme tilbake. Det går aldri bra. Jeg kan aldri fullføre en tanke. Det går bare videre, sporer jeg av. Liksom. Jeg sitter for øyeblikket faktisk og tenker på hvordan Jan-Erik ser ut i stolen sin, når han sitter her og ser at jeg stupte rett inn i en vegg og datt ned. Han har allerede begynt å kommentere og skrive, hei, ikke gjør sånn. Aldri gjør det der igjen. Han kommenterte et eller annet sånn. Hva faen skrev jeg da? Jeg husker ikke. Jo, det var slutten av en av Mario-episodene. Jeg husker ikke hvilken. Så driver du og lager sånne kjemperare lyder med sånn, et eller annet sånn dritrart. Og Jan-Erik bare sånn, aldri gjør det der igjen. Fuck off, apekuk. Hei, nei, gå bort. Bort, å nei. Du kunne ha brukt det til å fly over. Jeg tør ikke sånne ting. Men ikke da, at det her er så jævla mye tryggere da. Er det jeg som tuller, eller mister du faktisk mer liv når du ikke har hatt den? Det stemmer. Det gjør det, ja? Ok. Dæven. Jep. Ja, for det er ikke så ofte man mister hatten. I hvert fall ikke i de siste tida. Ok. Yeah. Og så mener jeg å huske at man mister mer liv, men jeg husker ikke nok til å garantere det. Damn boy, shit. De litt senere banene der husker jeg ikke så godt, så jeg lurer på om jeg kommer til å slite litt mer. Det er nok dem man har spilt minst, ja.
Hello, you sneaky little one-up. Eller sneaky star, da. Hmm? Det var en stjerne inni fossen, da. Det var det ikke. Og så var det grønn her. Jo, men hvis du skal ta med rekkefulle, så må du på toppen først. Kan det godt gjøre, da. Det er egentlig litt sånn clever design, da. At du faktisk må til toppen først, så får du på en måte utforsket hele banen, og så... Så har du på en måte litt av layouten i hodet, når du skal begynne å... Hva deal med den der, var det bare det? Tror du det? Ja, jeg tror det er for 100 coins, bare for å gjøre det litt... Ja, det er det. Åh, ja, ok. Sånn du får den stjerne. Gæret. Jeg merker det. Den er litt annerledes enn jeg er vant til den joysticken på kontrolleren min. Åja. Jeg prøvde å fikse den opp etter beste evne, og det ble ganske ok. Det ble mye bedre enn den da. Ja, det går an til å bruke den. Fordi at tidligere så var det sånn at jeg måtte dytte den frem og løfte den litt opp for å nå... For å kunne springe Ocarina of Time da, for eksempel. Nei, jeg er spent på... Jeg snublet over en... Et sånn forum. Nei, jeg går inn i banen der igjen. Nå har jeg begynt på den, så kan vi gjøre flere den. Ja. Der det var en togjeng som driver å... Gjenskape joysticken i stål. Med teflonbånd og sånn for minimum friksjon og... Ja. Nei, det var fett. Det var et skikkelig kult prosjekt, siden han er ganske nøye. Mystery of the Monkey Cage, ja, er det den vi så? Jeg tror det er på toppen, da. Er det sånn at du må forandre seg? Eller? Nei... Shit, jeg husker ikke. Jeg tror du måtte toppen, eller noe? Det var et eller annet med en apa. Ja, men det er to apaer på den. Jeg tror det var... Ape på toppen? Ja. Det var det noe han ville ha? Skal du bare catche den, da? Skal du kanskje catche den, og så skal du følge etter den, og så gjør den noe. Probably. Ja. Jesus Christ. Jeg husker hvorfor ikke. Det er en ape. Det er sånn, den toppetasjen har jeg jo spilt minst. Fordi det er alltid sånn med barndomsspill, så har jeg alltid spilt starten fryktelig mange ganger. Men jeg har ikke nødvendigvis spilt igjennom det så fryktelig mange ganger. Så da er det liksom... Til et visst punkt så kjenner jeg spillet godt. Og så fra det punktet så kjenner jeg det dårlig, da. Jeg tror som liten så tror jeg det nesten bare var Ocarina of Time og Majora's Mask som jeg spilt igjennom... mange ganger. Ja. Super Mario spilte jeg igjennom flere ganger, men ikke så mange ganger. Og Banjo-Kazooie spilte jeg igjennom flere ganger, men ikke så mange ganger. Rogue Squadron hadde jeg som liten, og det tror ikke jeg har spilt igjennom en eneste gang. Nei, det... Det tror jeg aldri har klart. Det er vanskelig. Hvertfall når du ikke kan engelsk, og skjønner hvem som er snill og ond av dere tingene du flyr rundt. Ja, de første minnene jeg har av det spillet var at jeg var med en kompis, prøvde å fly rundt, skjønte ingenting. De snakket og sa ting, og... Ja, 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 det er så mye dialog, vet du. Jeg skjønte ingenting av det. Wow. Damn. Så det tok meg sikkert 2 år før jeg skjønte at når jeg skjøyte dere sandhusene, så drepte jeg snille folk. Det tok drit lang tid før jeg skjønte, liksom. Jeg tok en... Uke-uke. Nei, uke-ke. Uke-uke-uke-ke-ke. Kultur-uke. Kultur-ape. Så skal vi bare følge etter fanskapet. Apur-kuke. Jeg vet ikke. Jeg er ikke så flink til å dele opp ord og stokkommen i hodet, liksom. Ape. Pea. Pae. Ok. Hva gjør du nå? Nå er jeg spent. Og så bare... Den datt ned, så må du hoppe etter, jo. Det er trygt å hoppe ned der. Ja, jeg vet. Det var andre rett ned enn den klippen der. Jep. Vaskulp. Håper vi, da. Ja, ok. Almost. Shubububububububub. Oh yeah. Fuck yeah. Oh, vi er ganske flinke. Vi er ganske flinke. Men det er liksom konsolene fra barndommen min. Jeg er jo 64 og litt senere PlayStation 2. Det er på en måte det jeg har vokst opp med. Jeg synes at du ikke gikk over til GameCube. Nei, jeg vet liksom ikke hvorfor jeg aldri gjorde det. Fordi at, eller jeg hadde jo flere kompiser som hadde, så har jeg jo spilt det en del, men hadde aldri selv. Jeg
jeg husker jeg hørte sånn rykta om at det kommer en ny Nintendo-greie, og det skal være en kube, og den skal være bitteliten, og syke greier, og graffingen skal være insane. Så jeg hadde hørt om en, liksom. Ja, det hadde jeg også. Scary shrooms, red coins, ok, da må vi... Men det var jo på den tida hvor det liksom var vanskelig å skjønne at på en måte PlayStation og Nintendo var to forskjellige selskap som liksom fightet. Jeg skjønte det var to forskjellige maskiner på en måte, men jeg tenkte jo ikke over at det er noen som har laget de tingene. Nei. Jeg skjønte hvertfall ikke. Jeg så det der. Det har skjedd så mange ganger. Det er en vanlig glitch. Så... Det er en vanlig glitch at det dette med en sånn... Nei, vi gjør resten her i neste episode, siden vi er litt over tida. Men det jeg skulle si, bare for å fullføre det. Si det ferdig. Hva var holdt på å si? Fuck. Hva var holdt på å si? Hva var holdt på å si? Rasmus? Fuck. Forskjellige selskap som lager ting. Ja, det jeg hvertfall ikke forstod var på for eksempel at Banjo-Kazooie og Mario 64, som er begge på samme konsol, ikke var laget av samme folkene. Ja. Det var helt umulig for meg å forstå. Ja. Skjønte ikke hvem Rare var. Det bare var en logo, men... Jeg tenkte jo ikke mer over hva den logoen betyr. Nei, det er sant, ja. Så det... Jeg husker jeg begynte å skjønne litt da, i Donkey Kong 64, altså det var liksom en Rare Coin, og så var det en Nintendo Coin, og så hva er det forskjellige ting det, men ja. Ja, det er litt rart det. Det var mystisk. Men nå kan jeg alt for mye om det skiten her. Ja, faktisk. Jip, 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 jip.